Hei alle fantastiske folk som var med på Footloose i Mandal. Vi var så imponert. Yes, her vi, store deler av bandet. Dere som var både sangere, dansere, skuespillere og regi. Alle sammen altså, det var utrolig imponerende. Veldig fett, vi ble kjempeimponert som han sa. Og vi har tenkt lite grann. For hva det dere kan gjøre for å touch the sky? Og der, jeg har en idé. Og det ikke gå på burgerbaren. Dere visste kanskje ikke om Vennesla Musikkgymnaset før nå. Vi faktisk en skole som vi har drevet i 6 år. Vi har spesial musikk, dans og drama. Og vi synes jo selv vi er fantastiske lærere, og har veldig lyst til å ha noen av dere, altså. For sånne talenter skal man lete lenge etter, og som dere kanskje har skjønt per nå, så vi tre altså noen av musikklærerne her på skolen. Vi har like bra dramalærere og danselærere, vil jeg våge påstå. Minst. Dere er super velkomne til å søke hos oss. Jeg føler at ingen noen gang har sett oss sånn som dere så oss, og dere er alt vi tenker på. Så kom gjerne til oss. Og vi har faktisk noen ledige plasser allerede til høsten. Så det er ikke for sent å søke hos oss. Faktisk ikke, for det er ingenting som kan måle seg med Vennesla Musikkgymnas. En røffe, tøffe skoleskulke. Vent nå litt, det ble litt galt. Vi skulker ikke. Nei, vi kommer på skolen, men vi er røft og tøfte. Røft og tøfte. Akkurat sånn han der... Wayne Cranes! Men hvor skal dere finne oss, forresten? For eksempel, følg nøye med nå.